Jeg vakna I morgen klokka 5, pura klarvætjen, og tankene fører imsa veier, og så knapt så kommer en regla ur en salme framfyrir meg, og til hese årene. Kom og vi til okkom frelsar øyna for en. Og det ble så ljøslivande fyrir meg at jeg tenkte, ja, nå skal du ha mye beneser og nekra tøymar. Men altså, hvis frelsaren ikke vi, ja, man kan bruka sina naturgaver, man kan bruka sina, hva skal man säga, ressurser av kunnskap og så videre. Men jeg husker ofte om disse årene som Jesus sier at skilt fra mer, så kunne tid ikke gjøre. Og dette er at Jesus viser at Herren viser til et mysterium, til et landarmal. Jeg skiljer ikke til telefoner, men jeg sikker jeg god alltid til røyer og vidt og vil, og får en gang litt kanskje av munner og søy. Jeg minns som smaddranger jeg pleide å være til sjukhusene klakse ved pavamunna, nått en av moster som la han drikla tog av sjukhusene. Og så minnes det at det er opplevd sin befriande da jeg horen for opp og sjukhusene stakk høtt inn og sier, vi gjør tog inn Leo. Så baden tog man ikke alltid sitte så langt inn i en sjukhusstål. Og hetta vi gjør tog inn Leo, til å løse nekka vi til at god øysene hever avsetter tøyer da han vidjar med og det. Det kan være til frelse, det kan være til oppbygging, det kan være til sikning, det kan være til øysene. Det er som anstegninger og øysene som samkommer. Jeg leser en biografien av Fanny Crosby, og hun forteller om henne, for hun vidjar i fengsel i New York. Og tar seg om at god vidjar, og at ikke lade kattle eller vidjan tøyna færa forboi, og så råpar en av fengunnen, et nearråp, og han sier, Dear Jesus, don't pass me by. Og hetta nearråpet fra hesson, hetta bønnen fra hesson, fengan gjør det et øyelig størst inntrykk av Fanny Crosby. Hun rist en 8000 salmer, men han nearråpet fra hesson, fengan hun til å inspirere han til en salm som helst helst mittlen topp 5 at man hvis man skal ta som tar kjendaste salmene som hun skriver. Når hun kom hjem så setter hun seg ned og skriver i salmen Pass me not, O gentle Savior, hear my humble cry. While on others thou art calling, do not pass me by. Og i det første omsetningen sier Nila, Herre, ta til ånder vidjar, gløym ta ikke med. Vidjarna tog nevnast ofta i Bibelen. En av de døpre bøkene, men samtidig en av de vøkre bøkene i Gamla testament, det er Ruts bøk. Jeg har ofte også med det. Det er en bøk som stender her midt i midten Josfa, domarne og Samuelsbøkene, kongabøkene. Jeg ser bøkene som trekker seg her store, hva skal man si, politiske linjene opp. Du ser konger og profeter, og så kommer den stotta bøk som er Ruts bøk. Hun ber enda navn i en kvinne til det eneste bøk i Bibelen som ber et kvinnenavn. Og som snur seg bare om en familie, ingen konger nevner, ingen profeter. Det stender bare om en familie som bor i Bethlehem, og så kom hungersnei, og familien sier, nå prøver vi lukkene, vi har flyttet til Moabs land. Og det er så gjort. Og det ble ikke lukket for Elimelech og Naomi å flytte til Moabs land. Her da er Mauren til henne, og hun mistet boer siden der. Og vi kjenner søvnene at hun venter heimater. Og det stender, da hun har hørt at Herren hei vidja folksut, tog for hun heimat. Herren vidja folksut, og givet henne brei. Og sonarkonan tja henne, tja Naomi, han moabitska sonarkonan sier, jeg fer ikke fra der. Som to er skal jeg være, folktut skal være folkmut, og godtøyn skal være godmøyn. Således kom moabitkvinnan inn i Israels land, og hendan moabitkvinnan Ruth ble lenge om til kong David, og så er vi i 8-talven til Jesus, og langt i første kapitlet i Nødja testamentet i Matteus 8, her er moabitkvinnan nevnt i Jesu 8-tal. Hendan her
den här, vad ska man säga, den bøgen som Rotsbøk som har en sån folksliga och civila vinkel på livet i Israel. Som kanske säger man så mycket där att Gud hickar inte alltid efter de stora bra linjerna, men att han har omsorgen för det önstaka. Vi läser om pappa till Johannes Döparen, Sakarias, som vi där sonen fick navn. Han har ju varit mallig så inte kunna snacka länge tog. Da öppnades mor hans här och han säger, han lovar i Herren för att han har vitja folksut och han har lagt det ut, säger han. Och da Jesus röste upp sonen till ånken i nagen, da sa det folkene här, att stora profeter är risen upp mittlen okkon, og at Herren hever vidja folksut. Så også om en av visioner tog, som vi leser om i Markus evangeliet. Det stender om i vers 6, Markus 20, vers 46, tar komen ut til Jericho, og tar Jesus før ut ur Jericho, sammen vi lærer oss en sønn, og nekken falske, sett soner Timeus, Bartimeus, blinder bittar vid veien. Da han hørte at det var Jesus ur Nazaret, for han Europa. Soner Davids, Jesus miskunna mer. Många hade jag honom att han skulle tia, men han röpte nekv herrar, soner Davids, miskunna mer. Ta stekka i Jesus. Ta stekka i Jesus. Og säger, råp han här. Ta röpte så en blind och sa vi han vill horester, röst du. Han råpade det. Ta kastade han kappan av sig, leipa fötter och kom till Jesus. Jesus tar glor och säger vi han, vad vill du? Jag ska göra för dig. I blinde Sverige honom. Rabboni. Att jag kan få sjön mina. Jesus säger vi han, färdas det. Tryck på in hur frälst det. Vid det samma fick han sjön natter. Och han fyllde honom alloj. Heter en visioner tog. Jesus färden ut ur, så ofta han frälsaren vid Jericho. Det var det inte. Men helst han nägra för det i byen. Men här färden ut ur, han färden ut ur Jericho. Och jag vill gärna säga han, för sjuste färd. Han väl ner till Jerusalem. Till påskahögtiden. Och till han påskahögtiden tar han Laideia. Och han kommit ut ur byen och väl ner till Jerusalem. Det dreier sig kanske om sekunder. Skal det tåre at litt? Europa. Jeg minns jeg leser om den kjente neilendingen i Hudson River i New York. Det er flåfære, flere folk av flåfære. Miste alle motorene stegga i. Og flåskibaren til han mister hatt. Og han har kanskje minne en øyne nått å bestemme seg i hva gjør jeg nå. Det dreier seg om sekunder. Og han avgjør det på regnet av neilenda av andre Hudson. Og det lukkes der, og ånden døy. Her er det nesten sekunder det dreier seg om at han blinde med å sitte i veien. Og han råper. Jeg har ofte også om folk ikke har at hun på en tida. Så tenkte jeg, ok, det må være. Det må være at det er så avciviliserat under Europa, så man snakker pent, eller også sånn. Det tror jeg. Men etter nærlig sett her, så synes jeg at han hørte at Jesus av Nazaret var forbi. For framvi. Jesus av Nazaret, det navnet til høyder, er pur almindelig og folkslitt, hvis jeg kan si det så. Navnet Jesus er et pura almindelig dronjanavn i Israel i Tatui, akkurat som en drongur det er fyrir nøyder høyne eller Jekvann eller Paul, det er ikke av vanlig du tui. Og folk blir kattlet vi navnen under bøynen de kommer. Så Jesus ur Nazaret er en pura almindelig folkslige identiteter som du gjør en menneske. Han hørte folk til seg, Jesus ur Nazaret for bøy. Og så for han Europa. Men han røpte ikke Jesus av Nazaret miskunna mer. Han røpte soner Davids miskunna mer. Det sier meg så mye at hese mæveren har haft
en helt annan Kristusmynd, eller Kristus identitet, enn hva det vanlige følelse og Jericho hei. Soner Davids, det betyr kongasoneren, frelsaren, han som kommer skuld. Det er mest han hei en messianska mynd av hvor Jesus og Nazaret er. At han er mer enn maveren ur Nazaret. Han er han som god til å lova å senda. Hver hei han til å trunna fra, at av du er ser sånn ek mirakel, han ser sånn ek underverk. Men det vet jeg, han er ikke sier. Han hei det bæra ut fra tog som han hei hårst. Så det er falt på en tid at det kanskje tog at det la en provokasjon og at han røpte Soner Davids, det var omstrutt hvor Jesus var. Om han var Messias eller ikke. Han røpte Soner Davids miskunna mer. Mange hadde gjort honom når han skulle tia, men han røpte negv herrar igjen Soner Davids miskunna mer. Ta stekka i Jesus. Jeg elsker seg åren. Jeg minns at Brynleif Hansen helt annet fra en tale, og han leser akkurat disse årene jo. Han leser versen 6, og så leser han versen 24, ta stekka i Jesus, så stekka i han, så taler jeg han ut fra tog. Og han begynner ved å si at det er alt som er verre enn han vil ha likamlige blinder, og til å være andelig blind. Og andelig blind løgjer, han reker ødel mennesker, tog ødel av sint og ødel fattast, dårgods. Bartimeus stendet da han fikk vite at Jesus røpte han sin. Da stendet da, han kastet kappan av seg og for oss det. Det vil si at kappen skulle så ikke være noen hindringer og Jesus for. Det er sånn at man setter disse her hendingene her og i perspektiv at Jesus kommer til Jericho og hører hva det hender, så sørst du jamen Markus sier ikke om hva det hender inne i byen. Da sender han kom til Jericho og tar han for ut ur byen. Hva det hender inne i byen sier hesen ikke om Markus. Men det er ikke Lukas. Om samme fer, om samme tur i Jøkken og Jericho, leser vi om et annet stopp til frelseren. Det er det fyrre stopp. Inne i byen leser vi denne fer at Jesus stekka i. Det er samme fer. Han stekka i under en morbærgetræje og hukte opp i træje og råpar en mann som satt i middelnevn opp til trænen og krekvei seg kanskje i middelbløyene og sier Zacchaeus, skunda der og kom nyer og der skal leve ved hustjatt her. Han skunda seg nyer og tok imot i honom ved glede. Det er stopp nummer 8, jeg leser om at hesa Jericho-fer. Og stopp nummer 2 er utenfor byen ta i maveren råpar, Soner Davids som miskunna mer, ta stekka i Jesus, til æren for leser om at han stekka. Jeg så ikke bare for hon at han stekkar for nøyere råpen, og i 17. føren er det et fysisk, det er et nøyere råp som alle har til. Og i hinne for fyrre føren inn i bøynen, under morbæretræn, er det et 10. nøyere råp. Bare føren tås vi om 2 personer som på sin måte var et utskått av samfunnet, var satt i nira. Men så ikke alt, eller materiellt var det av hver sin rangstia. Zacchaeus var ivetotlar og ekler rygger med over, men han var en blinder bitter som satt i veien og levde av nøyen i øren mennesker. Bare før hun hendte en total brøyting vi til at maveren, Jesus fra Nazaret, stekka i og møtte dem personlig. Om Zacchaeus sier han såleis, at i det er frelsa kom i dette hus, vi til at øysene han er soner Abrahams, til menneskesonen er kommet av løyt etter tog, som fortapt vær og frelsa til. Så frelsa kom i hus, Zacchaeus her. Utanfor byen blegar mauren kappan av seg og renner til Jesus. Og han sier vi han, hva vil du at jeg skal gjøre fyrt til ham? Han blinde svarer i hånden, og han sier ikke Jesus ur Nazaret, han sier Rabboni. Det er tikknelig høyde om en lærermøstare.
En som kjenner skriftene, en som kjenner Toraen, en som kjenner Mosebøkene, en som kjenner profetene, en som kjenner Salomene, en som er innlitt i Guds lyfte. Han sier Rabboni. Fram undan har han kallat han för Davids son. Detta säger mig bara vad det är för bildat av Jesus som hos mävren hever. Som han inte hever kunnat finna till. Han vill säga något som helst. Han har inte säga. Han är bara hårst. Detta minner mig om det som frälsaren 17 säger vid Thomas. Det är att du har sam trus du. Men särskilt det som inte har sett. Och ta uttryckva. Så kommer Sverige här. Jesus säger vi han. Han säger inte, i hese för sig han inte har sjönten. Han säger vi han, färras det. Tryggt tøyn hever frelst til. Og her er det først og fremst den andalige sjukan, den andalige blindøyden Jesus stod. Tryggt tøyn hever frelst. Hva er det for en tryggfall? Ja, men det sier meg, han kallar han Rabboni, og han sier, soner Davids, så tåsar vi om en person som hever en trygg på at mæveren som funnet Jakob Jericho var ikke bare en almindelig menneske ur Nazaret. Han var Davids soneren, og han var rabbi. Han var han som kom og sier. Og Jesus sier vi han, tryggt og inn i frelst det. Vi tar sammen fikk han sjånen atter, og han fører sted, og han fyllde til honom. Alløy. Hette sørste ferien, satt ni kommer, heldig Jesus løgene fram til Jerusalem. Og i merkesverde bøyer i Jericho, jødene djingøften jøkken, han tar der fyrreiste middelen Galilea og Judea, hvis vi slipper undan af fyrre jøkken Samaria, så var Jericho et knutepunkt. Jericho er sikste av era heimsens lagste bøyer, som ligger cirka 100 meter om man fyrir vattskorpna, og i det har noen. Bøyen ligger nästan 300 meter under sjöarmalan och sex så står det vara världens lagste bøyer. Så det är kanske det lagsta i frälsaren när det är hvis du också geografiskt eller runt bokstavligen. Men Jerusalem ligger 800 meter över havn och så själva om bøyen inte ligger längt från kvar norr så är den öliga stora hattarmonerna. Jag minns först det var i Jericho för 2 år sedan att det kom buss om här alltid nere just ner. Det som kom ner i en gryt i allt det var 44 grader det var falldes nästan svallet att komma till Jerusalem och hon upplevde en temperatur som var ner för 30 grader. Men hade var löjen som frälsaren gick ner till Jerusalem alltså under sista fär. Och då han kom till byen och sa byen grät han om han. Och då säger han tar jag mig öst inne på detta som I börjar vi och Janne vi att uppleva att vara vidtjaver. Han säger hej to vita om så inte förrän hösten det i tunnen. Kvärt det till fri. Han snackar vi en boj. Men nu är det fjällt för egen tunnen. Han röpte som vaj över bojen. Och han säger om bojen du kände inte tunna att du var vidtjaver. Och det skulle komma att i fortsättningen skulle rösa herverker om det och lägga till och i öje. Och jag till hästen så sitter jag att Kristus söker bäg i fjältena och han löser rösten efter du önstäcka. Det gör han rösten här och där och i morgon. När vi sitter här så kommer vi att möta vid allt vi synnar bagage och allt vi synnar avbjörningarna i missens lä och du har kanskje også strujas hvis man ikke annar vet noe om. Men det er god. Og han rygger for øyne kvann som avkallar han. Han ikke glemt det. Og vi kjenner tøyen, hun nå, i lealige løtan. Jeg tås ikke bare om vi kjenner tøy til frelse, men jeg tås om vi kjenner tøy til sikning, til oppbygging, og til endernødjan, og til trøst, og til det som vi har som jeg bruk for. Jeg halte først Zacchaeus, eller Bartimeus, hadde nægge så store ambisjoner om at oppleva nægge større, men vi bare for en suttje til som alltid har
hva skal man säga, flott gods at han finner god at gripe inn, eller vidja. Jeg synes ikke mennesker som råpa nearråp om det kvar oppa sånn mata. Og det man hikker ikke om skriften her. Hver er mennesker? Hver er folk var det som verlig blivet møtt av god? Ja, det var de som råpte nearråp. Det var de som var trångt. Frelseren ble føtter. Hver var det som opplevde trøstene og gledene igjen? Det var de som vant deg trøst Israels, Anna Fannesdøtter, Simeon, tempelen. Så er det alltid vært. Fjälten, hon levde sitt liv som om man ikke var henne, og alt går det å gjøre. At han fikk alt det her, så var det noen mennesker som røpte. Og til min innelige bøn i det, Øystein i Færgen, jeg har et innelig ønske og bøn om at Gud skal vite okkara land, okkara folk, øyne og fremme, vi har så herlig og innelige bruk for det. Det er sånn, og det må begynne vi med som anstinglige, og som samkommer, og som folk. Og vi sier det akkurat som her, pur ærligt og optimistisk. Jeg har også en trygg fyrt, og jeg gleder om det. Vi tar ikke god for at evangeliet kom av mine løy, at det var folk som fortalte mer om Jesus, og det har alt kan si at det var en videonartøy som ikke var til fanlyttes, og jeg må si akkurat som jeg skilder det om alt. I stand i skuld, som Paulus sier bei til vois og farvois, så leser jeg løyven. Men det som går med bådskapen om frelseren, det går med det som det mest virusmikla. Det går med det som vi kan leve på, og det øynene som en menneske kan dødge på. Så det var min bådskap til tikkene morgen. Ikke tikkene gav han det, gav han samkommet det, og framgjør herre sikkert tikkene. Takk for det. Ja, takk for det, Simon. Så synes jeg nummer, ferdig med ikke om Jesus, som er 624. 624, og kunne reises.
Takk for det, og takk for Simon, for bådskapen fra herrene. Og vi skulle enda nå i bøn. Og vi har en stekk. Langt vi er sammen. Gå fær, takk for året til dere i morgen i dag. Takk for anmenning ur åretøyen. Herre, at vi kvann dag er åpen for at du vidger okken, og at det er en visner til øyne til okken som tryggvand at virka for det. Da blir jeg om at du skal framveis tala og jokken til som vi får fram, og sykna løtene nå i Jesu navn. Amen. Ja, som sagt, så er en stekker ui nå til klokken halvgånd, ta ui foreldre og bøtten komme opp her, og det som vi kallar for sundagsskolen Excel er her oppe, og klokken 12 byrjar så sundagsskolen, og så blir vi da eisen for bøtten ta ui han løtan er. Og det er kaffe og te, så vidt jeg vil så kaffe og te, så atlan er at vi alt fer ut i gansjena. Du må gjerne sitte hvis du ikke vil fer ut. Jeg skal ikke tvinge deg ut, men du velkomna fer ut, stretcha beinene, og så kom inn her. Og vi bjør sjålande øtlån. Andre skal fer heim. Vi bjør øtlån være vi til løtene. Lad meg lykke hva er sånn lysningen opphaldshandler. I samband med at familie der og der, så har vi disse lysningene at Sigrid, dette til Karen Louise, som synger 4 i morgen, og Aula, som er spalt, Nicodemusen, skal giftast i USA 26. juli, og vi ber for Sigrid og Josh og Tjonaband til Taimon, og at korona-marsingen ikke må darva fering til Taimon som skulle i Brittleif. Så la dere nøysen be for Tøyga og Fær, vi letja Sigrid og Josh, vi hender Tøynar som skulle i Tjonaband, at du skal sikna teg, at det skal gengast vel vi fyrrøysingen til Petter Brittleif, og at korona-marsingen ikke skulle darva Taimon som skulle ferast, vi letja teg i Tøynar henter i Jesu navn. Amen. Gjør så vel, så er det en lyd stekker